I'm ready. Musikk betyr alt for meg. Det er jo hele livet mitt. Jeg har jo dansa hele livet, så musikk er det jeg prioriterer. Det er nummer én. Musikk for meg betyr en plass jeg kan koble fra alt. Skole, stress og alt annet. Det får frem masse følelser og setter på musikk alt etter hvilken humør du er i, og så bare forsterkes det. Det betyr mye i mange forskjellige settinger. Alt ifra å sitte på jobb og få den jeg får faktisk ro rundt meg hvis jeg kan hive på et headset og slappe av. Og om man har en dårlig dag eller en god dag, så er det liksom alltid noe som passer. Som kan gjøre ting bedre eller trøste eller så klisjé som det høres ut, det beskriver egentlig meg. Musikk er meg. Musikk, det er bare fantastisk. Man kan liksom ikke leve uten, føler jeg. Hvis du hører en sang du liker, på en måte, så kan dagen skifte seg i takt med tonen. Så for meg betyr musikk, det gir meg et fristed der jeg kan uttrykke det jeg har inni meg. Det er et samlingspunkt, det er et snakkeemne rundt mange bord. Til alt. Absolutt alt.